Vilde er elev på videregående skole og får gratis medlemskap i fagforbundet. I helgene er hun ekstra hjelp på et sykehjem. Og det er godt å vite at fagforbundet jobber for å sikre anstendig lønns- og arbeidsforhold. Skulle Vilde komme i en vanskelig konflikt med sjefen, vil plasstillitsvalgt sørge for gratis bistand. Bli medlem i fagforbundet. Det gir deg fordeler som elev.